Når du ser på Huddlestock da, la oss bruke det som et eksempel, så var jo det bygd for å egentlig bli dagens Robinhood. Kanskje jeg tar litt hardt i nå, men hvis du ser på grunnideen, så kunne jo det vært fullt mulig. Ja, absolutt. Vi måtte jo pivotere, og vi måtte jo gå vekk fra den initiale kongstanken bak selskapet. Huddlestock er jo et veldig sånn klart eksempel på et selskap drevet av gründere med sånn uendelig naivitet og tro på at man kan forandre verden uavhengig av hvilken kontekst man lever i da. At man utifra Norge kan bygge den nye Robin Hood som skal revolusjonere bankbransjen. Og det var noe av det jeg... Det er noe av det jeg elsker aller mest ved førstegangsgründere spesielt, og teknologigründere, at de er så eksepsjonelt naive. Og den naiviteten, den gir en sånn enorm drivkraft for de, som du trenger, for når du har sånne enorme vyer, så blir du jo slått ned gang på gang på gang, og verden nekter å akseptere disse her ambisjonene. Og i enkelte land så har man kanskje fundamentet litt bedre for å få ting gjort da. Så det kan hende at hvis Huddlestock hadde vært i USA, så hadde det vært en helt annen story, men det er jo helt umulig å spekulere i. Men en ting er sikkert, det er at B2C fintech i Norge har ikke vært enkelt for noen B2C-aktører. Spesielt ikke på det tidspunktet vi startet, som var i 2014 og rundt der.